Jeg er her med Dan Ove Storland. Han ligner ganske godt meg. Og her er idrettskarrieren min. Det var før jeg innså rock'n'rollen. Men her, hvem har vi her? Jo, tenk. Det kan jeg lure på. Der har du Knut Harald Storland, det er bror min. Han sitter der og snakker med meg vel. Og der har du Solfrid. Det er mor min. Det var et tilfeldig forbi å se en ekorn. Så jeg da balanserte på greiene i hagen. Der er bror min en, så jeg er ute på skogtur. Og der har du Klara Størland. Det er farmor min. Og der har du hans Ove igjen. Og ja, den leken der husker jeg. Det var så kjekt at du må holde på med den. Jeg hadde mange leker, jeg hadde bøker med dyr i år. Det var riktig koselig. Og se her, smilende og frimodig. Tenk å ta på konfyren. Det kan gå galt, det. Kan noen lure på hva han tror? Hva tror jeg satt i de skuffene? Kan det være noe spennende? Og her er det rying på hest. Åh, ja. Ginge. Ja, det var litt av en aktivitet når jeg var unge. Da var det å krype rundt og de skoene der var nok litt for store. Nå er det litt sånn kveldskos. Da meg og bror min sitter og koser seg. Du vet, når en er liten, det er ikke alltid lett. Da skal en oppi og da har ikke sitt så mye av verden. Så da skal en jo sjekke ut hvordan ting er. Og det gjør nettopp jeg også. Å nei, se her! Har han sett i gang med musikalsk verk? Ja, allerede unge Anders var han ute med. Gryden oppå. Og her var det selskap med møtekaga. Og han hiver innpå. Her er en av Knut Harald Storland av sykkel. Bortdagsselskap. Det var bror min som fyllte året. Da var det leger og det som fyller med. Her har vi marmoren min. Det må vi ikke glemme. Du er rødt. Se, da skal jeg gi meg dropp. Det er kjekt. Og han Olav Nesse. Ja. Det er en fin film jeg hadde vist deg. Ja, her er det ikke fritt for. Ja, vi har samlet ihop litt etterfra jeg var liten nå. Det er alltid kjekt å se. Du har blitt eldre. Så ser jeg ikke du var når du var liten. Ja, takk for det du ville dele med oss og Ove her og nå. Så har dere gjerne forstått, kjære medborgere og venner her i kveld. Så har vi tenkt å ha en liten familien i sentrum kveld.
der vi... Ja, vi koser oss litt i lag. Når vi kjenner varmen og føler, altså, vennskapet. Det er viktig, det er der vi kjenner varmen fra hverandre, ja. Og det gjør gjerne dere som sitter så tett. Før vi, bare for å prøve en liten ivri, så... før vi går i gang og spiller det, det med de litt mer, ja, de sangene som vi har da, her i kveld. Så tenkte vi bare for å innvide dere litt i de, så dere får en litt større musikalsk opplevelse. Så da kan vi jo nevne at den første sangen vi nå kommer til å spille etter jeg har snakket, den har den fengende titelen, eller arbeidstitelen, da, som vi opererer uten tekster for ennå. Fortemt med tekster som ikke gir oss noe, så vi gidder ikke lage tekster. Den første sangen, den... ja, takk skal du ha. Det var noen som... Ja, bra. Den var veldig bra. Den første sangen, den om kaffe og Rosanna. Det er bare for at i stedet må kalle den for noe annet. Ja, i den forstand at det rytmiske motivet som går igjen denne sangen, det er jo ganske unektig likt Toto's sang da, så i stedet for at vi prøvde å legge skjul på det og kalle den for I love you eller noe sånt, så kalte man bare for Rosanna for at, ja, bare ikke legge skjul på det. Så kommer det en sang etter den igjen, der vi har bygget ut fra en afrikansk rytmisk figur, som Ingvar Olsen delte med oss. Så det har vi holdt på med på skolen, så vi tok han det, for han synes det var så tøft. Ja, det var kjempetøft, så det har vi lagt en sang, så går på det. Etterpå kommer en sånn blues-jazz-sang. Vi har blitt litt mer blå i skinnet. Og så kommer en sang som er veldig viktig, eller ja, for oss å få uttrykt her i kveld, i og med at vi har tenkt å dele litt sånn familiære tilstander og følelser med dere, så da har vi tatt frem en gammel sang i en ny klesdrakt, og den har vi faktisk tekst på. Den heter You Better Do, og det handler om at du skal gjøre som ordet sier. Og så har vi en liten overraskelse etter det, og så kommer der en liten samling stående opp bordet her igjen. Men jeg tror vi skal gå i gang, Egestad, første sangen, ja. Legg merke til Toto-stjeringen. Ta av deg, folkens! Ja, du kunne det med laget liv. Oh my-
Australien. Jo, tusen takk. Den sangen var nye for denne gangen. Ære for dere. Se her inne i kveld. Siden jeg så presenterer første sangen til grunnen, så kommer nå den sangen der vi har bygd det musikalske oppgått omkring et afrikansk rytmisk mønster da. Ylva Olsen delte med oss av et ungdom vår. Ja, det er litt fjort, det er noen fjortis over den, for de som vil kritisere for det, så er det litt sånn fjortis til venstre over. Bare be råd med oss. Thank you.
De som liker litt mer eldre musikk, de kan få det. Ja, og i forbindelse med eldre musikk, så skal vi ta en sang. Det er en, ja. Så sikkert kunne vi spille Boben på, for det vi vet. Ja, og det er fra de gamle slavene det, negrene. De har tilført oss. Ja, vi har våre røtter der. Vi har vel alle våre røtter i bluesen. Ja, skal vi måle? Ja, vi har alle våre røtter i bluesen. Så nå gir vi dere en blues. Okay, come on, take it away. Take a woman and hold her top. Det var våre røtter i bluesen. Takk til deg.
takk til de som kunne gjort det mulig til at vi kunne synge denne sangen. Ja. Så vil be om noen at kommer opp med et glass med vann til oss. Så hadde det vært kjempekjekt. Det ikke noen friske som tar initiativ? Det så varmt der oppe, dere vet. Så skina jordskasteren. Ikke like lett. Kom igjen nå. Neste sang på programmet, det da den lagen legendariske. Du skal gjøre som Ordi sier i sangen. Den nå i litt ny klesdrakt. Ja, dere får bare fylle med, så ser vi hva som skjer. Ja, du klar? Ja. All right. Play the blues. Jeg er takknemlig for at jeg får lov til å stille deg et par spørsmål nå. Metal-søkker, det er det. Søkker. Det er det det heter. Tegnesting! Det var det som Ørgan sier!
Er det metalsøkker? Om jeg er metalsøkker? Ja. Ja, det er greit for meg. Vi er på Nissenes. Det er jeg. Men vanligvis så pleier du slagverk å stå der bak der. Alle sånne kjente band har slagverk der, ikke sant? Hvorfor har ikke dere det? Hvorfor har ikke dere slagverk der bak? Nei, på grunn av at det er liksom en sammenseist familie som står i sammen. Og da er det greit at vi står inn mot hverandre. Så da står trommeslageren mot sånn. Og vi har anlegget mot hverandre. Så blir vi så mye mer enn familie. Jo, takk. Men da har vi fått sitt på din barndom her i starten på showet. Og veldig forvetende, kommer det noe fra var det en spede ungdom nå, senere, eller? Ja, du tenker på filmen? Ja, filmen. Ja, det var fra når jeg var liten, fra 0 til 2-3 år, det. Det var det, ja. Ja. Men, tror du, jeg tror ikke jeg lar deg få lov til å fortsette deg, til jeg står og venter. Så, takk skal du ha. Jo, takk for intervjuet ditt. Måtte legges inn i denne sangen her. I stedet for å ta den nede i akvariet og sånne andre tøffe helferier da, så gir den heller på scenen. Ja, det var det som var årsaken. Derfor må jeg få litt lenger i mitten her, så jeg kjeder da, for da han ikke går hjem, så var bare det årsaken. Ja. Da kommer vi til den lille overraskelsen her. Ja. Da skal Børge gå litt ned der. Han er jo sånn lettiske padder her, sånn skal han utholde seg på. Det er ikke trommene holder, da holder teknikken. Nå har vi søkt hjelp der. Og for de som har vært på konserten oss før, så er det lov å synge med, for her blir det kjente og kjære toner. De som vil danse, så går det an å danse her. Det enkleste sangen danserte som noen ganger lakker i. Kom igjen nå. Kom frem og ta noen. Sving i et tag. Hun var 16 år. Hun hadde langt mørkt hår.
Hun alt for meg, så jeg kunne treffe deg. Og nå må jeg synge mer. Hun har fett hår og kviser. Hun har fett hår og kviser. Hun alt for meg, jeg elsker deg. Og jeg så deg for første gang, i månsyn så glad. Og du med myndige øyne ser, du min sånn av seg. Du har min dikta lukka seg, jeg elsker jo deg. Og hela mitt hjarta, det lengter efter deg. Å Maria, du lykken for meg. Å din kjærlighet. Av glede og solen stråler så. Tiden inne til hjørnet å gå. Der står en jente så jomfru har vi. Hun nynner fløt og sier, vil du bli med? Åh, kjærleken, åh, kjærleken. Ung og forelsket i ungdommen går. Åh, kjærleken, åh, kjærleken. Ung og forelsket i ungdommen sår. Vi gikk han i hand til stranda til hans. Det blomstret kjærligheten i blomsterengens glans. Vi tok hver vår hest og ritte ut i natten. Jeg ga henne et kyss og jeg tok av meg hatten. Åh, kjærleken, åh, kjærleken. Ung og forelsket i ungdommen så. Åh, kjærleken, åh, kjærleken. Ung og forelsket i ungdommen så. Åh, og nå blir det skarp i presentriden. Ja, nå må man... Ja, som andre 60-tals og 50-tals sitter rett, så går trommene, vet du, og så kommer Let's Christ igjen, og alle de kjente, og vi også har gjort det. Nå har vi også lagt det, så er vi like gode som de. Og det kan vi bare si med en gang, at du ser her hva det står på t-skjortet hans. Står også på meg. Se her. Nei, Lorca. Det var vi i sommer, meg og han. Han som sitter der, vet du, han spiller gitar. Og da var vi nede på en studieparoditur. Og det vi gjorde, vi gikk inn i rollespill. En kveld så lekte vi med at vi var fodlet på Røde Sjøhus. Ja, vi grunnt og var glad i alle, og så bare klisjéer. Og så dere vet, så er jo vi imot idrett, og vi var ganske gode i fotball og spilte på gode lag hjemme. At vi drev og trente mye, og så diskuterte vi en del rapping-musikk også med noen. Disco var, så det var
det var kjekt. Og på stranden, da gikk vi rundt, sånn som det her. Med musklene våre. Og det vi gjorde. Og det vi gjorde. Vi gikk rundt på musklene, nei, rundt med på stranden. Og vi opprøst, sånn det her. Det er ganske sexy, men det er ganske anstrengende. Og vi skulle sitte et damedrag vi hadde. Og så hadde vi gullsmykker rundt oss som skiftet en sånn neger. Pruta det 16 ganger ned. Så vi hadde fine tiner i syden. Vi hadde en uke, det holdt akkurat. Da hadde vi så mye drittsanger og disco inn i hovene våre at vi hadde rett og slett reist igjen. Skal vi gi ordet til Ingvar? Ja. Siden dette er en sånn kjekke dag med familien i sentrum, så har vi stjålet en liten idé fra en klubb på Randaberg. Kir, hvis egentlige navn skal være usagt. Og fra den klubben så har vi da stjålet en liten ting som vi skal nå drive på med. Og da skal jeg bare dele inn bordet her rundt omkring sånn i salen. Og det tar vi A helt bak der, det er bordet A. Så B. Nei, de trenger ikke å ta på noe lys. A, B, C, D, E, F, G, H, og så hvis det er flere bord, så blir det I, og så videre. Og da vil jeg gjerne ha fram en leder på det bordet der. Vil jeg ha fram her. Og så en på det, og så en på det i midten der. Der så hun, Gunn Reidun, sitter hele den gjengen. Og så skal vi ha en liten sånn bordkonkurranse her. Og da har jeg lagt noen fine ark her som dere skal få lov til å gjøre. Så hvis bare en fra hvert bord nå kan komme frem og hente den. Ja, det ser ut som det er en som kommer her, så da tror jeg nok jeg må ut og levere de ut selv. Og ja, da kan du gå og sette deg igjen. Og her kommer det en til. Da mangler vi bare en fra det bordet der. Der går! Kom nå igjen! Det er flott, Elinor. Ja, da var vi tre stykker her, og da skal de få hver sitt ark. Så når vi fortsetter nå å spille våre sanger, så bytter de. Og da kan de for så vidt bytte med hvem de vil. Bare de bytter med et bord, og så har dere noe å gjøre på mens dere hører på sangene våre. Da, vi har ikke noe å skrive på, så det blir også en lek å huske liksom hva som skal være svaret på disse oppgavene da. Ja. Så hvis du tar det første, så går du til bordet ditt. Og så tar du den, så skal han ned få det andre. Så skal Ellie nå få det siste. Takk. Så håper vi du klarer å få... Ja da. Du tar det med, så forstår de det nok. Ja, gi deg en klapp. Ja. Det er noe bra, altså. Ja, da skal vi fortsette noen sanger, og som vi gjorde før denne lille ekstraordinære pausen, så skal vi nå, jeg kan presentere de neste sangene også, sånn at for de som har program å skrive eller følge med, jeg tenkte å gjøre et bootleg fra denne konserten her, eller noe sånt. Da er første sangen til å komme nå, den er også i serien Familiesanger. All min kjærlighet heter den, All My Love. Det er vel... Ove, så er mannen bak den, som gir ordet til han. Ja, nå skal vi se her. Skal jeg fortelle litt om den teksten? For det er med en kamerat av meg som jeg spilte med. Hver eneste gang jeg spilte, så hadde han så ufattig dårlig lyd på den gitaren. At det var helt... Jeg måtte av og til stoppe mitt seng og le. Så, men jeg har prøvd for å like dårlig lyd, men jeg klarte det en gang. Og da spilte jeg en stereoanlegg. Med en skantorn. Og den sangen, All My Love, men egentlig så er det ikke så mye gjerne med kjærlighet å gjøre. For det har jo med en Svein her. Lydmann Svein. Jeg kan jo bare si teksten litt for deg her. So you, jeg er veldig god i engelsk. So you walk alone in city light and can't get peace of mind. Oh, Svein, he is after you and crushing you behind. Oh, I'm walking hard, you're walking slow. The zone is everywhere. I can't find a woman that I want to find her. Ah, ha, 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 ha. She took my bread away. Og da er det hun tok mitt brød vekk. But
Svein is here to get her bamboo. I just can't stay. Og bamboo, det var den gitaren han spilte på, så han fikk så utrolig dårlig lyd. Samme gang, det var Marshall, det var Peavy. Han fikk dritt lyd, uansett. Og så det mer om når lyden, det handler mer om i dagliglivet, når liksom, når du kjenner den lyden kommer liksom, og den kampen du har. Og. Så det handler den sangen om. Men så etter All My Love. Sangen var jo ingenting å klappe for da, sant? Det var jo ikke en bragd å lese noe høyt, det må jo dere forstå. Hver dag så leser vi ting høyt. Skolen, dere skal på skolen, sant? Dere leser høyt dere også, innom til klapper. Ikke en eneste. Så bare slutt med det. Neste sang, den har arbeidstittel Muppet Show, bare for at bassingen min litt av Muppet Show der. Og så kom en litt sånn interessante greier etterpå den igjen da. Den er en sang i 5/4. Ganske akkordmessig så ligger den litt sånn, det er ikke sånn FM-greier. Det ligger litt utenfor alfavei der. Den går altså i 5/4, og når solobrekket kommer, eller solo-greiene da, da går vi over i 4/4. Og mot slutten så er det en litt blanding av forskjellige taktarter og sånn. Dere får bare telle så godt dere kan, så skal den nok ordne seg. Og etterpå det så kommer den hylleste syden som jeg og Ove har da framført. Den har vi arbeidstittel MTV, for det kunne sikkert vært med der. Og da kan dere, det er fri utfoldelse for dere. Ja, så da setter vi i gang igjen. Ja, det gjør vi. All my love. Og den er jo kanskje verdt å ta med seg da, for hver enskild her inne. Vi har vel alle en liten kjærlek inni oss. Det er den vi sier, man. Da begynner det å ordne seg. Denne, det er ikke så mye taktgreier her, altså det er mer sånn rytmiske ting. Det er sånn slett deg løs da, følg. Ja. Føl at kroppen svinger. Kjenn at du lever, skal vi si det. Sang for frihet. 6/8. Do you want?
Og all min kjærlighet, jeg vet at det finnes en i salen her i dag, så trenger all den kjærligheten jeg kan få, for han skal gifte seg i morgen, og han kjenner jeg, så vil bare sende en personlig liten hånden. Lykke til. Det var tøtt. Ja. Det var ganske klisjé da, å sende en hånden av det sånn. Det vi jo klarer over. Men vi gjorde noe for det. Så nå skal vi finne noen neste sang, den er en møttekjør. Den har litt sånn Muppet-show-tendenser i bassen, ja, så... Hva er du med? Følg med. Den har litt sånn Muppet-show-tendenser i bassen, ja, så... Hva er du med? Følg med. Skal vi se. Da vi klar. Thank you.
looking for the love I want to have. Og da er vi kommet for de som synes at sånne streite grep sanger og streite akkorder, det er jo kanonstreit hele de greiene her, og 4-4 går det sånn. Så nå har vi kommet inn for de som kan telle til 5, og de som kan telle sånn generelt, de kan jo bare være med å telle alt de klarer. Nå går det litt i 4-4 og litt i 5, og ja, det skulle vel holde det. Og piken holder. Sett i gang! Børge Fjordheim, vi har ikke noen navn på denne sangen. Det er for tam. Takk. Thank you.
All I want to stop is love. Who would this love to me? All I want is your best. Looking down the street to stand for me, love. Heavy rotation på MTV, for vi tror det en potensiell hit. Så hvis det noen som tror de kan huske refrenget etterpå, så kan de komme og synge det. Og nå går vi løs på siste sang. Det MTV-sangen vår. Den da... Hvis dere prøver å høre godt etter, eller kjenner godt etter, for vi formidler her følelser som jeg hadde i syden. Det var jo mye verre siden. Ja, det går jo ikke an å beskrive hvor galt det var der nede, egentlig. Det her er jo forholdsvis bra følelser forhold. Ja, så her er det også litt muligheter for fri utfoldelse hvis dere føler behov for et sånt etterkommet sånn brekk inni der, så dere kan kose dere. Jeg håper nå at de som holder på med disse konkurransene, de skifter, og at de, ja, håper at de klarer det selv. Og hvis de ikke klarer det selv, så er nå tiden inne for å skifte, gjerne for første gang. For de som, kanskje for de som har et blomsterarket, det er litt vanskelig. Så de bør få ikke lenger tid nå. Nei, det holder de massevis. MTV-sanger også.
Ok, vi tar en til. Ja, den bra, altså. Den bra. Siden dere klappte sånn, så i stedet for å la dere klappe greide lenge, så... Altså, da... Ekstra nummer, det innebærer en mengde fysisk aktivitet med ekstra nummer. For det første, så må vi først ta av oss instrumentene og gå på plassen våre. Så må vi gå ut, så må vi pike det inn igjen. I stedet for at det gadget jeg nå, så da bare tok vi det med en gang før jeg fikk tatt med gitarren. Og det er også en annen ting, det er at dere må drive med fysisk utkjelse, med å klappe i hendene og bli svettet og sånn. Det vil jeg spare dere på. Vi har gjort et selektivt utvalg, og vi har tatt fra noen gamle slager, og alle de som kommer nord for, alle fra Nordland og nordover, de kan føle seg familiære med denne sangen her. Og husk, familien i sentrum. Så alle de som er fra Nord-Norge, altså nord for Nordland, det er Nord-Norge. Dette var en kort oppvarmingssang. Kill Kato Kano! Sammy Trasha! Puro mineral, sami trasa, el pura milancita. Kill me now! Thank you.
hørte i stad. Det var Kill Country Pain. Og før den siste, absolutt siste sangen, så må vi ha et lite, vi må ha inn et instrument til her, så bare kom med. Jernkamera. Der er det med å trene. Jernkamera! Ok. Nå må man få lyd i instrumentet. Få lyd opp. Yeah.
tar den sangen. Det er ikke stopp. Gå ut, nevne meg! Nå ser jeg hva på en idiot der inne. Det er en stygging her. Som ser jeg. Han er skabbet til Svein i der. Kom opp. En gang. Kom igjen. Frem her. Vi må ta på oss klene igjen også. Vi kan jo ikke vise kroppene sånn, vi er ikke så deilige. Ja, hva sang vi? Hva, ta vel du, mellom 1 og 3? 3. Ja, da ble det denne blues-sangen. Ok, vi tar, det er så skibet, men det er All My Love. Sett i gang! Klare? Ja, med en gang. Og husk, det er barnet. Og du har fett, da. Du ikke kommer skyld på oss. Thank you.
snille med oss. Verkelig sett publikum å ta med seg i livet. For håper dere har det sett videre. Ha fortsatt en god helg. Og husk, vi er alle en del av en global familie. 460. Kom igjen, høy til. Hallo, hallo, hallo. En melding. For de som har gjennomført bokkonkurransene, så har de blitt enige om at alle får 50 poeng. Siden vi ikke vil gjøre forskjell på folk, og siden vi alle, ja.